Hei! I dag så tenkte jeg at jeg skulle vise deg en ny liten undersøkelse som du kan gjøre på din egen hund. Vi har litt lett for å glemme alle de musklene som sitter i beina. På fremsiden her så har vi strekkere, og på baksiden her så har vi bøyere. Og det vi kan si, det er at hunder som for eksempel går agility, eller som hopper mye rett og slett, eller som kanskje gjør litt sånn type ekstremsport spesielt, men også alle andre hunder, de kan få ømheter og få overstrekt disse musklene, og også de senene som fortsetter fra disse musklene og som går helt ut i tærne. Og hvis vi først ser på at jeg presser poten til Selma ut, så kan vi se det at ved å presse poten fremover, så får Selma en strekk her på baksiden. Og da kan du tenke deg kraften som egentlig er hver eneste gang hunden for eksempel hopper over et hinder eller ned fra en høyde, da får den belastning der. Og det som også kan skje, det er at den strekken her, den blir for stor, sånn at man kanskje får en overstrekk her og kan få ømheter i senene. Hvis det skjer, så anbefaler jeg deg, og i hvert fall hvis hun halter, at du kontakter veterinær og kanskje en som driver med fysikalsk behandling, men det er veldig lurt å regelmessig undersøke. Og en måte å gjøre dette her på en enkel måte, det er å finne den her lille, ser du at det er en liten sånn ekstra 3D-pute, rett og slett så langt opp, og rett over den 3D-puta, der stikker det ut et bitte lite bein. Det beinet kan vi kalle for ertebeinet, for eksempel, og i det her ertebeinet så fester det seg eller passerer noen viktige sener. Så ved å finne ertebeinet først, og rett og slett legge en hånd med flate fingre, ikke stikk negla ned eller noe, men legg fingrene flate på, og press gradvis og forsiktig inn i sena, så kan du også klemme deg. Ser du det at når jeg klemmer på senene, så bøyer benet seg litt grann? Da er vi helt inne på riktig senevev. Og her kommer jeg faktisk opp i muskelen. Og da kan jeg også i tillegg rett og slett bare legge fingrene mine flate og presse inn i musklene på baksida for å se om det gjør noe vondt. Og det kjennes egentlig veldig greit ut her. Jeg kan også gå rett under den 3D-puta her og rett og slett trykke og kjenne forsiktig i senene som går nedover og ned under den store 3D-puta her og ned i tærne. Trykke forsiktig og kjenne forsiktig, nesten som at jeg spiller på gitarstrengene som ligger her. Og skulle du få en, ja, du fortjener en godis nå altså. Skulle du få en reaksjon, og at hunden synes at dette er vondt, eller at du kjenner kanskje noe væskeansamling eller hevelse, eller at det er varme der, så er det kanskje grunn til å reagere og følge med på det, og eventuelt få hjelp. Men det er veldig nyttig, fordi hunder de er ikke de beste på å vise oss smerter som de har. Og ofte så har det gått ganske langt hvis hunden har hatt små overbelastninger over tid, og kanskje blir halt etter hvert. Så om du oppdager små ømheter her lenge før det blir sånne symptomer ut av det, så kan du kanskje ta det litt rolig med hunden, og så kan det gå over og roe seg av seg selv. Og hva er vel ikke bedre enn det? Håper at du likte denne videoen her, og så ønsker jeg deg bare en super dag videre. Ha det bra!